Vi dansebandet Ronald og Terjes, vi reiser jo rundt i Norges land da. Ja, vi skriver og komponerer og spiller inn selv. Kjører turnébuss. Henger opp plakater, gjør vi. Ja, og iblant så har vi også publikum på våre egne konserter. Da jeg møtte deg på Kreta ble jeg helt betatt. For våre blikker møttes i en sommernatt. Jeg ble med på disco før du ble med på sprell. Jeg hadde sørget for et ordentlig hjertesmell. Og ja, gud, må jeg si deg at jeg var litt lur. For jeg investerte kroner i en chartertur. Og jeg husker ikke natta da jeg traff deg på bar. Men den sørget faktisk for at jeg ble far. Vi har jo bare holdt på i 4 år, så vi har jo ikke rekke å gi ut mer enn 25 plater. Nei, men til gjengjeld så har jo alle solgt det gull, da. Ja, og det tror jeg er fordi folk kjenner seg igjen i tekstene. For eksempel her om dagen så skulle jeg skifte pære, og da holdt jeg på å glemme å skru av strømmen, så da holdt jeg på å få støt. Når du skal skifte pære, må du skru av strømmen, for ellers så kan du få støt. Men så må du skru strømmen på igjen, hvis du skal koke deg grøt. Det er jo ikke til å stikke under en lyktestolpe at dens makt er stor. Det er jo, og vi som er dansebandets musikere, vi vil jo også si noe viktige ting om samfunnet. Ja, og derfor så har vi laget en låt om rasisme, som er skikkelig sånn antirasistisk låt. Ja, og der gir vi våre nye landsmenn en ordentlig klapp på skulderen. Du må ikke kalles guling for du er ikke det, for vi synes du er skikkelig rå. Og du som kalles svarting, du vil få beskjed, du er et vanlig menneske du også. Du må ikke kalles guling. Vi skriver jo over 400 låter i året, og da varierer vi stort sett over 2 temaer, nemlig kjærlighet og spising. Ja, det er jo klart at det begrenser seg litt når du bare kan skrive om de temaene. Ja, så derfor gjør vi som danseband flest. Vi fyller opp plata med masse sanger med bare tullord. Nå får du bollefrø, og nå får du kake. Nå får du kosere med tja-tja-tja. Nå får du buksehatt og roterslips og lake. Kjæringa satser på hoppsasa. Nå får du knekkebrød, og nå får du vater. Nå får du pina du slapper av. Nå får du vatte opp med enkle salater. For gubbe på enga blir ratatatt.